En sensommerkveld, før det 19. århundre hadde lagt bak seg tredjeparten av de årene det rommet, kunne en se en ung mann og en ung kvinne, den siste med et barn på armen, nærme seg den store landsbyen Waden Priors i Nord-Wessex til fots. De var enkelt, men slett ikke dårlig kledd, enda det var tydelig at de var gått langt, for det lå et tykt lag med støv på sko og tøy som gjorde at de akkurat nå så mer sjusket og uordentlig ut enn de egentlig var. Mannen var rank og kraftig med mørkt, barskt ansikt, og den vinkelen profilen dannet med halsen var så ubetydelig at det nesten ikke kunne kalles noen vinkel. Han hadde på seg en kort jakke av brun corduroy som var nyere enn resten av drakten. Denne bestod av en vest av engelsk skinn med hvite hornknapper, bukser av samme sorten, brune leggings og en stråhatt med svart lerretstrekk. På ryggen bar han en sivkurv der skaftet på en høygaffel stakk opp, og et bord kunne han også skimte i åpningen. Han gikk avmålt og støtt som den erfarne bonden han var, og ikke planløst og sleivete som mer tilfeldige gårdsarbeidere har for skikk. Når han plantet foten i jorden og dreide på den, var det dessuten noe sta og trossig og selvbevisst i hver bevegelse, noe som var karakteristisk for ham, og som til og med kom til syne i de regelmessig skiftende buksefoldene, snart på venstre ben, snart på høyre, der han gikk. Men det som virkelig var rart ved dette paret, og det som ville interessert tilfeldige tilskuere som kanskje ellers ville være tilbøyelige til ikke å legge merke til dem, var den fullkomne tausheten som hersket mellom dem. De gikk ved siden av hverandre, slik at en på avstand godt kunne innbilt seg at de snakket lavt og fortrolig sammen, som ektepar gjør når de har mye felles. Men ved nærmere ettersyn oppdaget en at mannen leste, eller lot som han leste, på et stort ark, og at han hadde mye strev med å holde arket med den hånden han hadde stukket gjennom hanken på kurven. Det var ikke andre enn mannen selv som kunne sagt om denne tilsynelatende grunnen til at han ikke snakket var virkelig, eller om han bare lot sånn for å unngå en kontakt som kanskje ville kjedet ham. Men han brøt ikke tausheten en eneste gang, og kvinnen hadde ingen hygge av å ha ham der ved siden av seg. Ja, i grunnen vandret hun bortover veien alene når hun ikke regnet med barn i armene hennes.